Kjære kirkelig, nåde være med dere og fred fra Gud, vår Far og Herren Jesus Kristus. Nå er vi kommet til andre søndag i påsketida. Jesus døde, Jesus stod opp ifra de døde, og i tida etter så viste han seg flere ganger for læresveinene. La oss be. Oppstadende frelser, Jesus Kristus, du rekker hendene mot oss når vi tviler, vi ber deg. Gi oss tru når vi ikke forstår, så vi kan leve i lyset av de oppståe og tilgi vårt eget og andres svik. Du som er din far og den hellige ande, lever og rår, en sann Gud fra evig og til evig. Amen. Dagens tekst, den talte med på to måter. For det første så er det dette med at Gud er med oss og møter oss i hverdagen, akkurat der vi er med livene våre. Han møter dem på stranda med et bål, med mat på bålet. Han inviterer dem inn i fellesskapet. Det andre denne teksten talte med sterkt om, det er dette, at Jesus, han bevitner at han er stått opp ifra de døde. Ingenting som er så sterkt bevitnet i vår historie nærmest som dette, at Jesus stod opp ifra de døde, selv om mange har prøvd å nedkjempe det og jobbe imot det, at det kan ikke være sant. De har mange teorier om det, men det er veldig sterkt bevitnet. Og her hører vi at det er tredje gang Jesus viser seg for læresveinene. Men først vil jeg ta med et ord om
takknemlighet. Jeg har øvd meg de siste årene på dette, å finne to eller tre ting som jeg kan være takknemlig for hver dag. Som en som har slitt med forskjellige ting i livet, blant annet bitterhet og sinne, så jeg kjenner det så viktig å ha et positivt fokus på noe som er godt å være takknemlig for. Og i dag vil jeg nevne en ting. Det var her om dagen vi var nede på Sandven med Tinnsjøen og brente bål. Og da så vi den fine naturen med fjellene som steg ned i vannet. Vi var der med de næraste, med familien som jeg er glad i. Og vi kunne se noen turgårder langs stien som vinket vennlig til oss. Vi måtte jo i denne koronatiden holde avstand. Men da var vi inne i en hverdagssituasjon som jeg synes det var grunn til å være takknemlig for. Og så er vi da rett inn i teksten. For det er jo slik her at Jesus han møter disiplene i hverdagssituasjonen. Etter korsfestingen og oppståelse har de reist hver til sitt. De har reist hjem til det yrke de kan. Fiske, Peter som vanlig leder han, og ta med brødrene, de andre læresveinene, ut og fiske. Og da kommer Jesus til de på stranda der, en hverdagslig bilde. Jeg ser for meg denne her sneiseturen de har med bål og god mat som de deler i fellesskapet. Og så tenker jeg det, nettopp i denne hverdagsjonen, det her Jesus møter oss. Mange tenker at vi må gå i et tempel eller i et gudshus for å møte Gud, men det er jo Gud som har skapt naturen og alt. Og så har han på en spesiell måte gitt løfte til ordet og sakramentene til dåp og nattvær, og der møter vi han. Men han er ikke langt borte når vi er ute i naturen og i vår hverdagslige sysle. Og der møter han oss. Og så her vil jeg dele et dikt. Det var tenkt å ha en konsert i Austbygde kirke nå i påska. Og da må jeg finne den. Der kommer det. Her har du et tekst, et vers som er skrevet av Knut Buen. Det skulle man ha spilt i Austbygde kirke nå på søndag som var. Sjå sola dansa for den som tror, for Jesus levende er. Det er i oss at den gleda bur som røyner under her. Nå reiser natta med sorg og tvil, og ljuset auker med vår smil. Til livet gråtande ler. Ja, påskebåde og solsnu er krafta av truende sans. Og den som kjenner seg lyft er du som skår sola i dans. For kommen og opp over tvang og kval, du ser hvor fager han er, din dal, når Gud har gjevet han glans. Så Gud velsigne vår draumehei, der himmeltankene tel. Med takk ver helsa den jose lei som vil oss alle så vel. Den siger Kristus i døden vann, den tjener alle som tror på han, som sol i syner og sjel. Så når jeg leser dette diktet, dette i her versene, så er det slik at et liv som har røynt både godt og vondt, prøvd i mange ting, og så får en se, ja, sola som skinner, den kaster en lysglans over livet vårt. Kristus som er stått opp ifra de døde, det kaster en lysglans over livet vårt for tid og evighet. Det er sterkt det når Jesus viser seg her for tredje gang for læresveinene. De var sene til å tro, og mange av oss har det vel på samme måten. Det er ikke så enkelt å ta inn over seg at en faktisk er stått opp ifra de døde. Men der midt i historien så valgte Gud å gi seg selv for oss, reise Jesus opp, litt vitnesbyrd om den makten og kraften han hadde, at soningsofferet hans gjaldt. Og han gjorde det slik, viste seg flere ganger for læresveinene, for at de skulle oppfatte det, for at de skulle tro. Og en av de tingene som jeg synes er det sterkeste vitnemålet om Jesu oppstandelse, det er at de feige disiplene som sprang når romermakta og lederne i folk reiste seg mot dem, de er nå villige, etter møte med Jesus, til å stå opp i møte med motgang, med tortur, med fengsel. Så reiser de seg opp, og så holder de vitnesbyrdet om Jesus levende. Teksten i dag vitner om Jesu oppstandelse. Han var sammen med dem, han åt sammen med dem, han delte brød og fisk med dem.
Slik som Jesus stod opp fra det døde, så har vi håp om at vi en dag skal stå opp og feire evig liv sammen med Jesus. La oss takke og be. Herre Jesus, takk for at du stod opp fra det døde, at du gir oss håp midt i livet vårt, i vår hverdag som ikke alltid er enkel. Gjennom tvil og gjennom ting som vi opplever, så vil du være med og gi oss oppstandelseshåp og gjøre det levende for oss. Ære være Faderen og Sønnen og den hellige ande, som var, er og blir, en sann Gud, fra evig og til evig. Amen. La oss vedkjennast vår hellige tro. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige, som skapte himmelen og jorda. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne Sønn, vår Herre, som ble avla ved den hellige ande, født av Maria Møy, pint under Pontius Pilatus, vart krossfest, døde og vart gravlagt. For ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dagen, for opp til himmelen, sitt ved høyre handa åt Gud, den allmektige Fader, skal komme at derifra og døme levende og døde. Jeg tror på den hellige ande, ei hellig allmenn kirke, et samfunn av det hellige, forlating for syndene, oppstå av lekamen og evig liv. Amen. En fin liten blomme i skogen jeg ser, i granskogen diger og dryg, og vind mellom mose og lyng han seg til. Så liten og blyg. Sei, åttas du ikke, i skogen står gjøy, der skuggene tynja deg må. Å nei, for av Herren eg aldri vært grøy, til ringaste blod vil han sjå. Men ønsker du ikke i frydhagen stå, der folk kunne skåa på deg? Å nei, det fyrt best mellom ringe og små, jeg føddes til skoblomme eg. En dag vil den stormande vinter deg nå, nå vært det ved dødsdagen din. Og kviler eg lut og har snøkåpa på, til vår sola kysser mitt kinn. Eit bål fra min Herre, du blomme meg bær, men einsleg eg vært på min veg, så veit eg at Herren vil være meg nær. Gud Fader, han værnar og meg. Om en eg liten, har Herren meg kjær, med honom eg kjenner meg selv. Hver morgon meg bøna til himmelen bær, med bøna eg somnar hver kveld. Ei klenning eg fekk av min frelser man kjær, i blodet hans reinsa og ære. Den høver for himlen der gullgater er, den høver for vandringa her. Som blommen på vinteren visnar i gang, men glede for då står en brud. Låt lekamen vila med fred i sin grav, ni sjel, ho er heime hos Gud. Ja, glad skal eg vakna hos Jesus ein gang, i morgonen evig klår, og blanda med heilaget med englar min sång, i
oss vende oss til Gud i bønn. Evige Gud, skaper i himmel og jord. Vi takker og lovpriser deg for all din miskunn mot oss. Vi ber for ditt skaperverk. Hjelp oss å forvalte det til beste for hverandre. Lei folk og nasjoner til å leve i fellesskap og fred. Vare vår konge og hans hus. Gi visdom til alle som har leieransvar blant oss. I disse koronatider kjenner vi oss små. Vi ber om vern for de sårbare og svake. Gi håp og lekedom til de syke. Kom med din fred til de som er redde. Verne helse- og omsorgsarbeiderne. Vi ber for barn, eldre, kronisk syke, familier, bedrifter og alle som blir hardt rammet av epidemien. Se til de som frykter tap av inntekt og arbeid. Vi ber for alle som lever i fattigdom. Vær vern og ly for de som er på flukt for krig og katastrofer. Vær nær hos alle som er syke og som trenger hjelp. Vi ber for de som savner fellesskap og kjenner seg utestengde. Lær oss å verne menneskeverdet fra livet begynner og til det ender. Hjelp de som blir utsatt for vold og overgrep. Gi oss til tjenere som kan lytte, lindre og leke. Gud, vi ber deg. Vi ber for din kirke på jorda. Fyll henne med din ande. Vær hos alle som blir forfølgde for ditt navns skyld. La evangeliet ha framgang i alle land. Se i nåde til det folket du ga dine lovnader i den gamle pakta. Styrk forkynnere og misjonærer. Gi hjerte for misjon, slik at vi i disse tider støtter opp om arbeidet for å nå ut med evangeliet. Velsigne misjonsprosjekter vi støtter. Vi ber for biskopen vår, Stein Reinertsen, og for alle med leieransvar i kyrkja vår. Vi ber for kyrkjelyene våre her i Øvre Telemark, for de døpte og oss alle, at vi søker deg og lever nær deg. Vi ber for konfirmantene våre, for ønska og elska. Hjelp deg å finne din veg gjennom livet. La deg kjenne seg omsluttet av din kjærleik. Gud, vi ber deg. Gode Gud, vi ber for deg fellesskapet der vi hører til. Kyrkjelyen, familien, venner og grannelag. Vi ber spesielt i dag for barnehagene og skolene våre som skal starte opp etter pandemi. For bedrifter og arbeidsplasser, for de som er arbeidsløse. Vær nær hos alle som strever med livet sitt. Vi ber for sykehjemmer og andre helseinstitusjoner. Vi ber for heimene våre. La tro, skap og respekt prege vår omgang med hverandre. Stilt vil vi nå legge fram for deg det hver og en av oss har på hjertet. Gud, vi ber deg. Hellige Gud, gi oss brennende hjerte, så vi i undring og glede tek vare på ordet ditt. Vise miskunn mot den som lir. Bli hos oss, også når vi tviler og sørger. Gå med oss inntil sakken og smerte har vike for evig jubel og lovsang. Vår far i himmelen, la navnet ditt helgast. La riket ditt komme. La viljen din råa på jorda slik som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik vi òg tilgi våre skyldnere. Og lat oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det vonde, for riket er ditt, makta og æra i all evig. Amen. Ta imot velsigninga. Herren velsigne deg og vare deg. Herren late sitt anlet lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gjeve deg fred. Thank you.
som den gyllene sol frembryter genom den gullsorte sky och sin stråle glans utskyter så att natt och mulm och fly. Så min Jesus av sin grav och det dype dödens hav uppstå ärefulla döde emot påskemorgon röde. Tack du store, säger Herre, tack du livets himmelhäll, som mig döden kunde smärre i det helvet mörket häll. Tack för att upp du stod och fick döden under fot. Ingen tunge kan den glädje med tillbörlig lovsam kvede. Tack för all din födselsglädje, tack för allt ditt guddomsord, tack för dopens helig bete, tack för nåden vid ditt bord, tack för dödens bittre vep, tack för din uppståndelse, tack för himlen du har inne, där skall jag dig se och finna.